Welcome, folkens. Spoilers-historiespredningen skulle velkommen. Det er en moderne spoilvogn. Innkjøpt i perioden 1957-58. Da kom det 28 helt like spoilvogner. Fra Strømmens verksted med motorer fra Nebb. Det er norsk produkt. Og de ingeniørene som konstruerte denne vognen, de tenkte moderne materialvalg. Plastikk, kalt man det. Og det var respatex. Og det var flott og moderne, det var lyst og trivelig, og det var lysrørbelysning. Og tanken var at dette skulle være en vedlikeholdsfri kupé. Før i tiden så brukte man jo mahogni og eik og teak. Og det måtte jo skrues ned hvert 5 år, og slipes ned og lakkeres, og det var arbeidstimer. Det eneste man trengte å gjøre her en gang vogna skulle inn på hårrevisjon, det var som var taket. Og litt småtere sånn, noen få mateflater her foran. Så var det overhandling med alt som gjelder vogna, motorer og vogner selvfølgelig, det kjenner de ikke unna. Så dette her var da vogna som kom etter den store sporveisplanen. Da forsvant jo etter alle byens store fine trikker. Og så kom de her i stedet. Det var også 50 tilhengere, og de ble kjøpt inn for å gå på de 3 sporveislinjene som ble drevet av Trondheim Sporvei. 1 i Lademoen, 2 Elgeseteren Lade, 3 sikksatt inn jernbanen. Men i nord skal vi da gå kjøre for så vidt på den gamle strekningen fra 1901 var helt tidlig. En del av den gamle bytrykken. Men så skal vi på Grakabanen. Her gjør vi ikke Grakabanen også. Men allerede 1963 så foreslo sporingsdirektør Hoppetank og driftsingeniør Skaustad til å forsøke å ikke en av de her vognene kan kjøre på Grakabanens spor. Det er ingen som har tenkt på før. Så bygger man om en vogn, da må hjulene bygges litt en gang bredere. Og så må man ha en fløyte. Ellers var ikke så mye mer. Så prøvekjørte man. Og det gikk helt fint. Og så begynte man å kjøre mellom Lian og Lade på de fine utfartsdager på senvinteren 63, 64, 65. Men i 66 derimot så hadde jo kommunen omsider sikret seg aksjemajoriteten i dette selskapet. Og tok over, og begynte å sette inn trikker av denne typen på dem. Og hvis vi tenker oss at Grakabanen fremdeles hadde de 4 vognene fra 1924 i drift, helt til 1968 faktisk, så kan vi tenke oss hvilken forskjell det har vært å reise med en sånn. Sammenlignet med en vogn fra 1924, hvor det måtte åpne en lem for å hente få opp døra, og hvor konduktøren kunne sitte. Det har aldri gått før de var en vandrende konduktør på alle Grakabanen sine vogner. Men det gikk fint å kjøre med de her på Grakabanen. Det skal vi jo snart få erfare selv når vi beveger oss fra Bergsvegate og oppover. Men vi må kanskje si litt om Bøckmann også. Han var jo 86 år gammel når han omsider trakk seg tilbake. Det var jo en mann som det var respekt av. Og Grakabanen kjøpte jo 3000 mål tungt, og etter anbefaling blant annet fra Holmenkollbanen var største jordeier i Trondheim og Sina kommune. Føles det deg? Se om det står en lille ansvar. Ja. Vi har en mulig passasjer på Gillevold. Når jeg fikk anonym, så gikk man over til å skrive Gillevold i stedet for Gila. Og Helgeseter i stedet for Øyla. Skal vi sjekke om det er noen som skal på her? Thank you.
Men jeg kan si litt mer om Møkman da, for at det her tomtesalget gikk jo trått. Konjunkturene var ikke så bra i 1924 utover. Og folk syntes det var litt langt å flytte fra byen også, at man skulle bosette seg helt opp på Hoen, på Rovning og Mokkål og enda lenger opp. Så det var lønningen hver 14. dag, og mange her husker sikkert praksisen med at det satt en kasserer og tett opp og la pengene igjen. Gjennom sånn halvveis gjennomsiktig pose. Det gjorde også Grånland. Da var det sånn at Bøkman brukte å si at er det ikke penger nok, så får jeg rente til neste lønn. Og det er klart, sånn fikk direktøren respekt av. Under krigen så ble det fengslet og sendt til Grinning. Grunnen til det var denne unntakstilstanden hvor Otto Skystad ble en av de 10 som ble skutt. Han var styreformann i Grånland. Og Bøkman fikk beskjed om å ha innkallet til et nytt kommissarisk styre. Han nektet oss. Og da har vi ikke så mye å stille opp. Så nektet på det, da vet du at neste stasjon er Grini. Og det var det. Det var det nesten av krigen. Så under krigen så var ikke Bøkman her lenger inn til 42. Trafikken tok seg opp på slutten av 30-tallet, og under krigen så steg den jo til himmels. Fra 200-300 000 passasjerer på 30-tallet, 400-500 på slutten, og under krigen så ble det 2 millioner passasjerer faktisk på denne banen. Bytrykken var at på det meste 35 millioner på de tre linjene, bare så det nevnt at Trondheimssporet var et usedvanlig for et solidt foretak. Men i hvert fall så gikk det bra under krigen, og de laset opp en god del penger for å kunne investere i flere vogner, mer moderne vogner. Og de bygde et dobbeltspor på Fredabrik-KM. Og de bygde etter hvert sløyfe på Lian og sløyfe i kvartalet St. Olavsgate. Og i 53 også en ny vognhavn. Så de pengene de kjente under krigen, det ble brukt meget klokt. Ellers så brukes jo denne sikkerheten bare til charterkjøring da. Og som vi ser så er det en fantastisk utsikt over byen. Da har man til og med begynt å kjøre på en hurtigruta om morgenen. Og de har med egen guide fra Trondheim Turistforening, eller Visit Trondheim da, som bruker å fortelle litt om byen og så videre når man kjører her. Men da tror jeg at dere skal få nyte tur litt. Takk. For at den ble bygd om til høyre avsettrykk med Råkebanen, og så ble den bygd til overs. Så ble den sendt TNB for oppbygging til Sporvedsbruk, og så fikk man en bru som er solid. Den ble sandblåst for, jeg tror det er 3-4 år siden. Og det firma som gjorde det sa at denne brua er mye bedre stein enn brua som er bygd på 80-tallet. Solid svenskål.